Du bare vil klage? Restriksjonen er over. Ja, men fordi den hørte så veldig til dere. Crossbar fra fem. Wow! Nei! Ferdig! Det er crossbar. Går inn, ja. Ja, crossbar fra fem meter. Nei! Du har svart, for du kan ikke... Åh, du tenker ikke på Emil, jeg. Jeg tenker på Emil, jeg. Sett, nei, hvis dere ikke kan skyte, og har en god grunn til det, så må dere sette beinere på en person. Ja, jeg setter beinere på... Du kan skyte. Noen setter beinere på meg, ja. Du kan skyte, da. Nei. Se på bomberen, han har skadet noen. Hva mener du? Hva da? Jeg... Du har skadet. Ser du hva jeg prøver å gjøre? Jeg visste ikke kamera var der. Du visste at kamera var der. Hei, jeg er Remi! Hva gjør du? Bror, klapp igjen, mann! Faen, mann! Jeg beller, mann! Du bare gir meg hodet på meg, bror! Men skyt! Simen, skal du bli styrt til deg? Du traff meg, bra! Det er ikke sammen, det er kostet. Den er, Simen, den er fint! Den er Remi, Emil! Det er andre forskjell. Ja, jeg tror det. Her, var det skjønt? Bare litt skjønt nå. Ikke deilig. Ja, men jeg er litt deilig. Jeg er litt deilig. Jeg gjorde ikke det. Jeg var nærme. Nei, jeg bare vil ikke kjenne til. Nei, hvis jeg bommer. Hvis jeg bommer der, så skjønt. Nei. Ja, ja. Hvor mange kutter eller dommer er det? Til 80-200. 50-100. 100-200. Hva er det for det? Gjette han? Jeg spurte. Har du noe? Nei, du tar det. Jeg svarer etter at du også. Jeg må ha en flykkel, ass. Nei, jeg er mye bedre enn deg, men jeg er bom. Den toucha. Ja, den toucha. Den toucha. Den toucha. Ja, jeg er helt sikker. Han må bare få mot. Ja, det er mot. Du har jo ikke greier på. Hva mener du for det? Jeg traff den! Ja, jeg sa det! Det var jeg som sa du traff den med! Nei, nei, nei! Skikkelig mange! Hvorfor? Det er for mye kudere å se deg lyde, da. Jeg er for god. Mål! Yeah! Nei! Du traff ikke! Hold virkelig kjeft! Hold virkelig kjeft! Lykke til. Hæ? Du gjør det? Wow! Hva mener du? Hva har skjedd? Jeg har tillit til. Hæ, hva? Ja, jeg satt deg høyre, bro. Hva gjør du med høyre? Jeg synes det er forsøk. Ja, det er forsøk 100. Hva gjør du med høyre? Hva? Jeg mener kitt med høyre. Kjævod! Hva? Kjævod! Han låst to veit! Herlig! To veit! Ok, vi tar det bare sånn raskt og gærent vekk sånn at vi kommer i gang. Det for meg så egentlig det er sånn Køftens virkelig første prøve. Vi har
forholdsvis heldige med Hønefoss i den forstand at da kommer vi til et anlegg som topp. Her er garderober, det strålende bane, det egentlig alt som tilrettelagt for en toppfotballkamp. Og det passer perfekt, men nå får vi liksom kjenne på det som cup i Norge. Og det en halvtørr kunstgressmatte som ganske trang. Med et lag som kjemper og jobber og slåss litt for det som der ute, og synes det gøy at vi kommer mot. Så det betyr at dette jo en annen type test igjen. Vi løser det strålende i første, og så det spennende å se om vi klarer å gjøre akkurat det samme i dag i forhold til å vinne og jobbe og dra ut det resultatet vi skal av i kampen, så vi får oss en ny igjen neste uke i midtuka mot forhåpentligvis da noe som veldig gøy og et flott fotballag. Så det det vi kan sikte på i dag, og det det vi må skjønne her når vi reiser, at det og krever enda litt mer av oss nå. Også mentalt i forhold til de forberedelsene som gjøres. Men det regner med at dere allerede vet og har på programmet. Kjør på! Laget jo sånn, du får bare trykke. Så har vi det. Det gjengen. Det bare vi litt opptatt av å ha kontroll på, strålene, egentlig bare at vi litt opptatt av det som skjer her inne. Nolsa var også, som har vært de siste matchene, på hugget i forhold til å starte på rommet. Være den trusselen, løpe, komme deg inn på skåringsposisjoner. Og Yasir opererer mer i den mellomgangsposisjonen, men også starting som du bare være med keeper bort mot Hønefoss. Sånn at vi har det i potten, så det strålende. Og fra langt tilbake i tid, den Vålerenga, altså var jeg der. Men det var jo gøy å være her, jeg synes det var fryktelig ubehagelig å være her oppe, Robin. I den matchen, men det store øyeblikk og gøy øyeblikk. Og for meg så egentlig den her som henger litt ved på meg. For det ble stygg for vår del i forhold til å måle oss på nivå. Og jeg kunne tenkt meg en ny ordentlig testmål for oss i forhold til å vise at vi nærmere enn det, og at vi kan være med på det. Og at vi kan være med og få en ny sånn test på liksom, hvor vi kan sette tak for oss selv, og hva vi kan være med å strekke oss etter. Men det forventer også at vi med i dag, at vi med i Kristiansund, og at vi gjør ting riktig nå de neste 3-4 dager. Så det egentlig så greit, og så lett det også. Vi blir gang på de kule tingene, så må vi også være med på å jobbe den der til. Så fra start i dag, ja, jeg gleder meg. Bra gutter. Men de var bare gode og sånt. Ja, du får høre med gamle, hva som neste. Så legges den ned mot Dahl som prøver å få avsluttet. Det kommer fint der, Hoseth som legger den til Saad, som får skutt. Den får ikke nok vil eller stopper den. For der Chris som lager frisparket. Og kameraten her nå med Hoseth som får skutt der. Han nære på en mot Kyvåg. Har lyst til å runde han. Får lagt inn til Saad som skyter, og det nære på. Toppskåren til kameratene hittil i år. Her Hublehold Nunez som også står på fem og vinner ballen tilbake faktisk. Det må Nunez spiller opp til Hjort som får skutt. Spiller fint der bortlag i det Hjort ser etter innlegget. Til slutt må Oprea se seg nødt til å gi et hjørnespark der. Chris med hjørnesparket til Broer Skjedal i Chris, og der styrter 1-0 for Gjelleråsen. Og vi ser spillerne, og tribunen går i ekstase i det de gjør. Tredje runde her. Her har vi Bjarman. Som vinner frispark. Og nok en god innledningsposisjon, og så skjer det noe i etterkant der. Det som gjorde det første målet. Og denne gang
det få gir lyst til å spe seg, løpe litt, få slitne bein, og til slutt tinnlegget her. Faller i beina til Oseth, så får satt 1-1. Og der kom utligningen. Klarert opp i lufta, så er det Åsmestad til slutt som får tak i den løse ballen. Og avslutt inn til Oseth igjen. Så er det Setset som setter inn 2-1 for bortelaget. Og Koffa som går opp i ledelsen. Og det er Simen Hestnes som gjør det. Og da har de snudd kampen her på bakre stolpe denne gang. Så får det går frispark. Kan de komme i andre enden. Okeke som drar seg inn i feltet og drar seg lekkert forbi. Og Karlsen som får en gjelder å finne kameratene i litt ubalanse. Hvis de ballen spretter med dem, men til slutt innkastet til kameratene. Det de også skriker etter frispark i den situasjonen. Det er ikke noe bløvning nå. Hør etter, her. Sånn jeg er vel igjennom, jeg er veldig, veldig glad for det. At vi klarer å snu det er strålende, og så er det sånn. Dette er køppen, det var mentaliteten vi pratet om. Det ble for svagt fra start, kanskje bytta for mye. Kanskje det er litt av for store sjanser å ta med meg. I forhold til at de fungerer som et lag, ja, så relasjonelt også. Med litt den prakingen av å ta litt tak. Under pari, gutter. Langt under, synes jeg. Så det var bra å hente inn. Tar tak i gjennomgangen og kommer oss inn igjen. Og så vinner vi seg videre i køppen. Rosenborg er ute og andre er ute. Så vi er i hvert fall på gang, så får vi en kult trerunde. Jeg vil ha målet med midtuka. Det er det jeg tenker. Så er det sånn der. Hæ? Gjør du det? Nei, jeg trenger ordene, sorry. Bra, men da tar vi og klapper inn den her, gutter. For det der er viktig for oss, uansett. Strålende, gutter. Kom an. Klapp den hjem. Klapp den hjem, gutter. Kom an. Ja. Han lurer. Han lurer. Nei, det er ikke alle. Ja, vi gjør det. Han har pratet med alle. Han har pratet med alle. Thank you.